skriften. Han får upp och hattarna för det fänkar bostor och gav människorna gaver. Hetta år han får upp kvärt till anna än att han först för nyer till en lackro pastar gärarinnar. Han som nyrför ösentan som uppför över allar himlar för att han skulle fylla allt. Och han gav okon nekrar till apostlar, nekrar till profeter, nekrar till evangelister, nekrar till hyrar och lärare. Fyra är att hin i höjla oss skulle vara gjort fullkommen till tjänasöversk, lika med Kristus är till uppbyggning. Inntil vi öll vinna fram till att vara åt i trunne av songods och kunskapen om han till att vara fullvaxna män till vaxtar marsk fyttlingar Krists. Så skulle vi ta inte långt vara böten och låta dem kasta och reka hiar och hejar av kvargen lärdomsvinde, töld av snilton människan vid svika brökton vittlonar. Nej, sannlöjkan och trygg och i karlöjka skulle vi och atlan hatt växa upp till hans som hödde Kristus. Toi ut fra hon och ver allt lika med samabonde och samma knytt vid kvarjonbande och i han djävor. Och således växer till han växtsyn som likam till uppbygging och karlöjka, allt efter torre virskan och tillmåld kvarjon parste fyrir sig. Hetta sier ta og vittne i herranon, at tid må ikke langer liva som høytningene liva, og i tomløyga sinnesøyns. Du tar blindar i hoksan, søyne, og gjør det livande, gjør det løyvegods fremmande. Hetta stenst av vannkund løyganon som tar liv i, at det hjertetare forhera. Tar har jo kjensloleiser givet seg opp til skamløyse, så tar i hevisjuk og driva atla eurøynsko. Men tid har ikke såleis lært om Kristus. Så satt som tid har hørst om han, og opplært i noen, såleis som sannløyke i Jesus, tid, vi vujkjande apolitikere avur, skulle lette av i gamla mennesker som vil spilt vid darande liston, endur nudjast og i andra sinnestikkere, og leta tikkun uihytt nudja mennesker som skapt etter gode, og i rettvise og høylaløyga sannløygans. Letje til liknende av og tale sannløyga hver ved nesta søyn. Vite at vi hver annars limer. Vera det ill, så synte ikkje. Lærte ikkje solena seta i vi vrøye tikkara, og gjør ikkje djevelen noen rom. Tanne stålig hever stjæl ikkje langkor, men arbeid helt og gjør vi hånden sin til som godt så han kan heva nekka a djeva tøy og i trøntjer. Ønsken lykelig tala kommer til av munne, når slik som gå til oppbygging, som nå tørvar, så de som høyre kunne få nøye ved henne. Gjør ikke høyre anda godt sorg, hånden som tider innsikla vi til endurløysingar dagen. Allur borskløyt, alt elsinne, all vrøye, allur gengur og all hova, han vil lengt fra til kun, sommerløys allur ønskapur. Være og i tannsteg gå kvart vi anna. Miskonsom, så det fyrirgjeva kvart øron, og en så god til å fyrirgjeva tikkun og i Kristus. Ja, her stendur nekv, og vi får nok ikke ha tøy til å komme inn på alt, men jeg kan først lykke at teka en oppbøyding som stendur i Bibelen som har vi her, og som på hentamaten til første 6 versene avmenning om å varvøyde øynløyga andans i vante friarens, vers 6-16, hinar markfalt og nøygavur skulle tjene øynløyga noen, vers 16-22, hei gamla mennesker skal legges av, og færre skal være ui hitt nødja. Vid 4. kapitlet så kommer vi til et skifte i som brev noen, som 6 kapitler. Og tar 31. kapitlene, som vi da var nevnt for, tar vi i høveshøyden om lærerne om Kristus. Det vil si om alt det som Kristus har gjort for oss, og hva vi da finner ut i verset
han gjør det for okkon av Golgata. 17. helten av brevnen, 4-7 kapittel, tar så i høveshøyden om løyve og i Kristus. Til å si, hvordan vi øyer livet som tryggvande, se i ljøsen av øtlentøy som Kristus gjør det for okkon, og det som vi tar finner i hånden. Jeg får nå først at nevne 6 sannløyker eller virskifte som vi leser om i de første versene. Og det som vi leser først til det amenetikken, sier Paulus. Så spør han her 17. parsten, kan vi si. Og hvordan skulle vi så skilje hese avhøytene fra Paulus amenetikken? Året at aminna øyder av fromalen og griskon parakaleo, hadde jeg også året, og til hever en nekve brøyere tydning enn best til at aminna, eller at komme ved en formening, kunne vi kanskje sagt. Til en mest da øysene. At, ja, vi kunne kanskje sagt at komme ved pøytjefingeren. Men den vanligaste merkingen i klassisk og griskon, og også i den vanligaste i Nytt Testamentet, det mer dette her å vente seg til omkran, og etja, eller oppmuntra vidkommende. Vi kan også si at jeg var en gaura, eller jeg var en rå. Etla det som stender her, en anmenning. Så det er nok så våfent. Så her kom det øysen steg til Paulus. Jeg vil til gjøre det kun, nå får jeg gjøre det kun noen gaura, kunne han sagt. Samtidig som han anmenner dere, sjående. Og det neste virskiftet, eller hva man skal kalle det, det helt etter det lille året tog, som stendte flere ferier i Efesosbrevnen, og jeg vet ikke om sikkert, men nesten i øtlån brøvene til Paulus. Hver han kommer visen her tog, som en årsøk, eller tilnæka som har vært. Og i hesson føren det sjølvande, han sier det til dømes 2, og i 3 kapitlet. Og hesson sammenhengen kan man kanskje si at det likla år, og i hesson versen. Det viser aktor til alt det som Paulus har skriva i 3 og 4 kapitlen, alt det som Kristus har gjort for oss, og alt det han har givet oss i frelsene. Og vi kunne kanskje helt stort minne oss nå, 1. kapittel, her taler han om alt det som Herren har sikret oss vi atler i andalige sikning, og i noen himmelska og i Kristus. Kapittel 2 tar til oss om at vi som var deg og misbrotten okkara, her han gjørs livande, røst dere opp og sett dere i en himmelska høymen i Kristus. Og i kapittel 3 viser han og heter at høytningene vi arvingar, høyre vi til likame, og jeg parste lyften under Kristi Jesu i evangelien. Vi skulle ikke gjøre mer på 3 kapitlen som vi er ferdig gjør men vi kunne si at han har tøy skulle det være helt naturlig til oss at livet rett fyrer han. Ta vi også om alt det som han har gjort for oss. Ta vera hesar anmenningar, formeningar, kunne vi også si, ikke lov for oss. Men tverstere møter, ta vera en stor nage og en framvitsjaraktor som vi feien genga under eller etter vi som våren hansara bøten. En limor av likamnon her, han høtte, og at vi sloppen av være tjenere hansara. Så nevner han aktor dette her, at han fengt, og i kapittel 3 sier han fengt Krist Jesu, her sier han fengt i Herren, men det en fra det som han skriver til, og som var så kjett av det, ser det ut til, at han sier at i fengehuset som ikke var underligt, jeg vet at hvert, ikke stora for meg, jeg fengt Herrens. Jeg just her som Herren vil ha meg å være, og i hese støve som i øyne, fengen og i Herren. Og så sier han,
så säger han det här att liva. Han talar om att liva. Och det gör Paulus också nekta sen i sina brövon, och till dömes och i hesson här Efesosbrevn och nämner han om att liva. Ikke minne en tjejferier. Det kommer kanske lycka högt att du alltid ha det här. Kapitel 2 säger han att hej, höttingarna levde eller vid, levde av alltså i missbrotten och synton synen och som böten avlutningsins. 2:20 om att liva i gåen verskon. 4:8 det som vi har här. Liva kattlen och värdiga. 4:16 inte långt liva som höttingarna liva. Och 5:2 att vi skulle leva i kärleka. Och 5:8 livet som böten ljósen säger han här. Og 5:15 akter du vel etter hvordan du livet, ikke som øvis, men som vis. Og i hessen her sannleggen litt så her at vi livet så løs at det avvirker liv okkara, og at vi har en livsførsel, eller en livsstil, kunne vi også sagt, som viser at vi høyrer herren til. Det griska året, det var fromalen, merker og rønt å være at genka fram, kunne vi kanskje sagt. Jeg synes ikke at i det danske omsetningen i øtlund her som førende som jeg akkurat har lyst året vandre, og i nekvån enskån det året walk, altså det det året som, men i føreskån vil det så omsett livet som helt naturligt, det lykkes som passar bättre in, og det akkurat just det samme, begge henta Bibelen som bruker, og Øysendals og Tøying bruker her året at livet. Skal jeg gjøre morgen på 22, og føre til det neste, eller det fjorda sannløygan i sin versen, til her at livet kattler noen verdier som til var å kattla vi. Her skriver han om kattle som vi var å kattla vi. Hva sier dette året kattlokken? Vi da alt finner et kattl fra Herren. Da vi leser, tror jeg de første kapitlene, så gledes vi om frelsene i Kristus. Men i frelsene finner vi et kattl til å tjene Herren. Og her i Efesos 4:8 legger Paul dent da at kattle først og fremst at liva kattelen verdiga. Paulus skriver i flere ferier at han var kattlaver. Og således det øysene vi øynene og kvarjon tryggvante. Videre kattla. Kattle vil mange nevnt i Nya Testamentet. Jeg kunne tidligere okkur døme. Og i 4 Korintbrev sier 8:9 sier Paulus, trofastor god som tid var å kattla vi til samfella son hans av Jesus Kristus, Herre okkara. Her det at vi kattla til samfella vi son hans herre. Og i Galaterbrevet 5:13 sier han, tid jo kattla til frelse, brøver. Her det hettar at vi kattla til frelse. Og så sier Peter i 4 Petersbrev 2:9, men tid utvalgt at kongelige prestaskaper, høyle tjå, oknar folk, fyrir at de skulle kunngjøre dikter hansara som kattla i tikkun ut ur myskrenon inn i underfotla ljøs sutt. Og han sier øysen, og her det så at kattle, at vi kattle ur myskrenon inn i underfotla ljøs hansara. Og i 4 Petersbrev 3:9 stendur, løn ikke ilt for ilt, eller ha for ha, nei, tverstere møter, sikne, tog det var til kattla til, at de skulle arva sikning. Her stendur at vi begge å kattla til å sikna, og at arva sikning. Skulle fære til ta satta sannløygan og i sin versen, og til det her at vi skulle liva kattlen og verdia. Ja, hvordan livet vi kattelen og verdia? Det snur og rønt å være resten av braven se om. Og vi kunne si at de årene, eller tar sannleggene som nå kommer og utveimont med neste versen, øyelig en god byrjan og hesen av livet kattelen og verdia.
vi kunde kanske kalla det för här kommer Paulus vi säger uppskotten om hur vi kunna liva kallen och värdiga. Ta första tid här som ständer i öronverset vi ötlon eimjuk lojka och spekføre vi lengt med och så framvegis. Vi ötlon eimjuk lojka. Ta att dövon ta var det helt i att vara ett veiklojka tecken att vara eimjukur. Nej, du skulle vara visa styrke och vara herror och vara skrappor och så framvegis. Men så kom Jesus. Han kom vid en nutjar läro och han var ju av häson som i ötlen ören ökön till fullkomna fyrdöme. Vi känner väl hes i årene GD av munnen hans herra. Da han sier, kom i her til moin, Matteus 11. Alltid du strevast og har tungt å bære, jeg skal gjøre deg kvilo. Det er ikke åk mot av deg, og lære av mer, til jeg spekfører og eimjuker av hjärsta, så skulle du finne salen til hver kvilo. Jesus var helt fullkomna fyrdøme. Men eisende mennesker har vært okkom fyrdøme, og i hesson førne kunne vi nevne Paulus. Vi kan nevna om han att tro på han affärerna som han får. Han kom till några bojer med andra Efesos. Så vi har nämnt här var han 3 år så för han var han får helt över till Europa, Makedonia och han kom åter. Ta stecken av en boje som inte låg så långt från Efesos som är ett Milet. Och här kände jag på ett av de äldste i Efesos började komma till syn och här talade han vittar. Nog snäck och med annat säger han det här. Jag passar så en 20 och 18 till Nöjan. Han säger ja, det ständer här. Ta ett och kom till han så säger han vittar. Tid vita hur sig ärt för min huvud medeltickare alla tøyna från första dag jag kom till Asia. Hur sig har tant herran i ötlon eimjukløyka, säger han då. Vi tar hon och i fröstingon som kommer av med vi till att jötarna har limer efter livnon. Och nu, här ser var en 5-6 år att man nu skriver han ett brev till tilltara och säger just det samma vet jag om den eimjuk lojkan som ser mest som var Kristus men också ser mest i han och han tar det att se det. Låt jag kom be för att gå med hjälp och kunna vara eimjuk. Vi tar inte rösa nu. Vi tar ötla samma stige. Eimjuk løyke det motsatte av skjoldglede og hukmo. Det neste han nevner, som man kan leva kattel og verdiga vid, det det her som vi øtlen eimjuk løyke og spekføre. Hva det til å være spekfører? Den føreska årabøkken vi først, slett jo gælene færre oi. Hva sier føreska årabøkken året spekfører? Jo, hon sier sinneligur, sattligur, speklentur, hauligur, lydelaten. Så det nok så grøyt av det kan man säga. Eisen her vurste Jesus veien, og i den samme versen når vi leser i Jane, Matteus 11:22, «Tog spekfører og eimjukur av hjärsta». Jesus til fullkomna fyrdøme, som vi har nevnt. Men mennesker eisen i fyrdøme. Paulus var eimjukur, og et annet størst fyrdøme for jokken, det var gamle Moses, som det stender om i 4. Mosebok 12:3, men Moses var vanliga spekfører med oss. Spekfører nekka anna menneska å gjøre. Vi årstøkken har vi et visdomsår fra Salomon. Her kan nevna 3, årstøkken 14:30, spekførst hjärsta lov likansens, men ilsinne råt og i bøynen. Og 15:4, spekfør tunga trælufsens, men renkvørk tunga særer hjärsta. Og 22:4, løn for spekføre, og 8 herrans rydgjødøm i høyer og lov. Spekføre stendur eisene som en av avvøksten andans i Galateabrevnen kapittel 5. Ta 3 stendur eisene i vers 2.
Vi ötlun eimugleika og spekføre, og vi lengmåe. Vi lengmåe. Lengmå skilt vi hettar at vera tålen. Og det stendet det nekv og i Bibelene, ikke minst om Guds lengmå vi okkon menneskjon, begge i Gamla testamentet og Nya testamentet. Først og fyrir vi lesa om lengmå, det i Mosebok 4:36, og her stender, og Herren gikk fram vid honom til Moses og røpte, Herren, Herren, miskon samer og naivor, lengmåer og ryker i miskon og trofeste. Og jeg kan lukka teka Salm 103, her David sier, vers 8, miskon samer og naivor Herren, lengmåer og ryker i mildløyka. Og jeg halte i øysene at det er Peter, 17. Peters brev 3:9. Herren ikke samfører vi lyften hon, det var som jeg halte det var samfører. Nei, han lengmåer for tykkere skuld. Og han vil ikke at nekker skal fortepes, men at alt skulle komme til omvending. Jesus det fullkomna fyrdømme. Vi tar å se Paulus, og vi tar å se Moses, og Paulus sier om unga vinsøyn Timotheus, hese her årene, lukka takkade vi, som man kan säga som fyrdømme. Timotheus, sin yngre mæveren, Paulus sier vi, 17. Timotheus 3:20, men to fyllt man etter i lære, og i abbore, og i atlan uttrykk, og i lenkmøve, og i karløyga, og i tåle. Og han sier øysene vi han, og i 17. Timotheus brev 4:2, præt ikke året, ver ugen og i tøy og i autøy, sannfør, refsa, amen, vi øtlån lenkmøve, og lærte om. Ta nasta, eller ta fjorda, til kanskje høvesåret og i øtlån, til han sier, vi øtlån eimjøgløyka og spekføre, vi lenkmøve så tid og i karløyka ombera hvers anna. Så tid og i karløyga. Det høvesåret, høvesannløyken og i øtlån Guds verste og i øtlån evangelien som vi kunne ta oss lunch om. Vi minnes kanskje det som Paulus sier i kapittel 2. Her det står i kapittel 2, vers 4-5. Men god som ryker i miskon hever for mikla karløyga sønnskuld som han elskar i okkon vi Øysen tar over deg i misbrotten, gjørst og livande ved Kristus. Jeg nå til frelst. Johannes, apostel, han skriver om karløyka. Og i brøven sønnen, begge karløyka gods og karløyka okkara til Herren, og til hver annan. Jeg skal vise her versene i 1. Johannes brevet, kapittel 4, vers 8-12, god karløyk, og i tog karløyke Guds åpenbæravur, mittelen okkara, god til vi sendt sånn inn hinn øynborna, og i heimen, for vi skulle liva vid honom. Og i hæson karløyken, ikke at vi tar å elska god, men at han har elska okkon, og sendt sånn til bæud for synder okkara. Og så sier han øysene i 1. Johannes brev 4:11, tid elska og, har god elska okkon, så ta skilta øsne vid at elska hvers anna, og så i vers 19, vid elska, tog han elska i okkon fyrst. Det var tidlig Paulus som fyrdømme som sagt, og Moses, og jeg halte at man kan si at Johannes sjálfur et godt fyrdømme om etter å vise karløyga, og han vil også kalla over karløygans apostol. Og han sier så, jeg skal lykke teka noen få år ur hans trea brev, trea Johannes brev. Han skriver til en mann som heter Gaius. Han sier så, det omedelig verkost. Hin eldste til Gaius, hin elskar jeg, som jeg sånn elsker. To elskar jeg. Jeg ønsker at jeg skal gengas vel og atlan hatt, og at hun skal heve halsene og så saltøyne gongs vel. Ta femta finner vi i sannlega finner vi i vers 2, som enda vi så tid og i karløyga ombera hverst anna. Ombera. Jeg halte at Paulus sier så vel i Kolossebrevnen 3:13, her han sier,
ombere hverst anna og fyrirgjeve hverst øren om onker hever klæva med onkron. Som Kristus hever fyrirgivet tikkun, skal eisen tid fyrirgjeva. Ombere hverst anna. Og jeg halte at åttan å gjøre seg inn av teksten her, så kunde vi sagt, eisen et eller annet steg, som Kristus hever ombore tikkun, skulle eisen tid ombere hverst anna. Paulus tåsar nog så ofta om sig självan och imiskan hatt eller fortäller om hur han var och så framvägs. Men till andra 4 Korinthierbrev 4 här han säger i vers 1-12: Lycka till hesa stund, lyja vid bäge hunker och tosta, nakner, få nevaslö och have inte verande sted. Vi strävar så arbeta, vi akra ekno hånden, vi vill skälta ut och vi signa. Vi være ätsökter, och så säger han detta här, och det är just det samma året som hinner vara ombära, och vi tåla till. Andra år för ombära kunde vara att läta om sig gänka, läta sig linta, ja, och så är det här som vi har haft just här, tåla. Här ser årene ur 4 Korinthierbrev, Karlögans kapitel 13 och vers 6. Här har också näka vi heter gera. Bäda första som stentor, Karlögen bröjer iver allt. Till och som man omber kon annan. Man gånger så lägger allt ut av blik om öll annor och tåsar i kroken. Och ösen tror öllon vånar allt och ösen heter tåler allt. Han satt i sannløyken i hesen her, og det som vi er ferdig til å tenke noen dømer eller oppskått, kanskje vi kan kalla for Paulus tåser om at livet kattelen og verdiga. Til det her at vers 3, at letja tikkun øyna vi a vera verande og i øynløyka andans og i bande friarens. Og i øren kapitlet skriver Paulus om den her mittlengæren og i skilte suntor, futjenskapen, først og fremst vært her mellom jøder og høytningar, men eisne og i vujare merskjeng mittlen ødl tryggvande. Vi er åkt i Kristus, vekna til versk som Jesus gjørte og Golgata. Det kan ånden teka fra åkken. Vi er åkt i Kristus. Men nu säger Paulus vid dig i Efesos, och annars vi och öll, lägga tikkun öjna vi att vara verand. Lägga tikkun öjna vi att vara verande. Och att det lägga och öjna vi, det är ta mest öjsen att skonta sig, eller att vara öjen, och öjsen är att göra sig omärk fyra tog, att vara verande og i øynløyka andans. Det merker at det som har vir færrest okkon, og en veruløyke inn i løyvi okkara, øysen skal være sjøngst i løyvi okkara. Og så ta kjenta vi är skift i isen här och isen listan och kunde kalla det för isen 3 verset. Lägger kan öjna vi är verande i öjnlägga andans och i bande friarens. Och samma hot säger han vi och lägger kan öjna vi är vera och i bande friarens. Paulus säger vid det som haft i kapitel 2. Här säger han det här, och i honom ver alla byggningarna sammanbunden och växer till hela tempel i Herren. Och till ösning är det bande som binder och samman. Han tåsar om i Jesu förnon. Ett band som binder öll tryggvande och i öllun heim och samman. Ett band som man kallar för band friarens. Hvor just band friarens. Jag tycker till att det är det största som har varit och fyra. Vi tar finns fri vid god. Och vi tar finns fri gods så styr upp om allt vid. Och i Efesosbrevet säger han i kapitel 2, du kan läsa det om att det är så vi har varit inne i. 1:15 och säger han, han är frigjord okkara. Han som gjør det 8 av avon og breit 9 mittlengæren og skilte suntor
futjenskapen. Ta han i holdt så innan tog bort ur bålån og 4 skipaner henne, 4 at han i ser kunne skape av baven og et nytt menneske, og så løs gjøre fri. Han kom og kunngjørte til kom fri, så lengt bort ur våre, og ta ham fri som nær våre. Og nu ber han så okkon om at være verande ui hesen her frien og halda fast vid han. Ikke tog vi nærkant til å komme og missa til at det var fri vid god, men at det som hever vi færs okkon, og i hesen føren og en verleidje, og i liv okkara, og skal være sjøngst, og i liven av tjåkon. Paulus sier såleis i Rombraun kapitel 12, vers 18, det møveligt, så lengt som tiltikkere stentor, så halte fri vi ødle mennesker. Og så nevner Paulus tjej sannleikar og i de neste versene, som vi skal holde stått for i jøkkenen. Vi sier til at 3 vers endar vi noen kolon, øynløyga andans og bandet friarens. Og så sier han, det til, takk 8 sen, 8 likam. Paulus skriver nekk om likam i imiska steder, og i Efesos brev nå nevner han likam 20 ferier. Men i halte særlig, og i 4 Korintbrev kapitel 12, som ferdig at vi melder at de kunne lese, som omettelig underfotlet til det kommer til dette vi likam noen, og alle her virkesøker som og her som likam. Mynten vi likam omettelige vøker, vi ødelig likam, her Jesus høtte. Det neste så en ante. Paulus sier i 4 Korintbrev 6:19, vid at det ikke at likam tykker tempel høylig antan som uttykker og som tid heva fra gode, og at tid og ikke tykker ekno. Og i 4 Korintbrev 12:13 sier han, tog vi øynon anta, var vi ødelig jo døypt, at vi øyt likam. Anna kurs vi nå og jøter eller grikkar, træder eller frals, og vi har ødelig finnes en anta å drekka. Til nekker antar i sin heime, men best øyn sannur ante, høyla i anten. Han som vidt og tryggvande, som har tro av Jesus, har finnet til innsikle, om at vi høyrer honom til. Ta tredje vånen, øynvån. Altså til det kattlet til øynavån, kattlet til det. Hentan vånen en fotlevissa om det som våna verer, som Paulus sier, som det sender i Hebrea vånen. Og Paulus sier det så verkar i Kolossbrevn kapitel 8, «Tog tøymo vil det god kunngjøre gos rykt og dår til middelen høytningarna, hetta landamal som Kristus og utikkun, vån dårdarinnar». Og så ta 4, til i vers 5, «Øyn herre». Hesen øyne herren, herre okkara vil kalla vår herre herrana. Og Paulus sier det såleis i 4 Korintbrev kapitel 8, 5-6, «Tøy nu så kallar godar til vi jo i himmelig etla gjør, som jo nekker godar og nekker herrar, så to for okkon best ein god, feiren som alt fra og som videre til, og ein herre, Jesus Kristus, som alt vi og som videre og vi. Og så kommer vi til det neste som heter 15, øyntrykk. Det best øyntrykk, som fører okken heim i himmelen. Det trykkven av fullgjørta versk Kristus her og krossen. Det nekva trykkver i sin heime, men best trykkven av Jesus frelser okken. Og så sier han, som det satte, øynherre, øyndåper. At vi dåpen, at det en dåper, det kan være en dobbeltur tøytninger i tøy. Ein og hver som kommet til trygg av Jesus døptur vi høyla i andan. Det kan vel være at Paulus særlig hokser om det, jeg vet det ikke. Han sier såleis i 4 Korintbrev 12:13,
Vi øynon anda var vi jo öll døpt, vi er öll likam. Annarkvars vi nu jøder eller grekkar, treler eller frels, og vi hava öll finnje øyn anda at drekka. Og så igjen det døperen som teg uttrykva av Jesus vera døpt vi, teg, vi hese her lytnisgjer, syna og vittna at de høyre herren til og fære under i vattnen og visa at de og griven vi herren, vi Jesus i døpen og røst opp til et nytt liv. Paulus sier i Rombraunen, vi ta griven vi honom, vi døpen til deian, for at ans og Kristus var røst opp fra henne og deg, og vi dord færsins, så skulle også vi liva nytt liv. Og så ta sørsta av en tjej som han nevner til vi sagt av verset, «Ein god, fægir allra, som iver ötlun, vi ötlun og ui ötlun». Og metliga verkost, det første som han sier til var «Ein herre», det sørsta som han sier til «Ein god». Han slærda fast at det hentan god, hentan fægir, hentan herran, som vi tar og finnes løyve til at trykva. Så fer Paulus etter at han har skrivet om samkomna som en høyld, og i hessen i versen vi har vært gjøkt noen, for han ta seg mer til hin øynsteka og i samkomna. Jeg skal lese noen vers om at det her, vers 6-13, og nå får jeg røyne ikke sin kjødder av, vi har 17 versen noen, men vi aldri kan teka noen ting. Men hver en øynsekund av oss kan være nøyen given etter malig gav og Kristus her. Tøy sier skriften, han får opp og hattene førte fengar borster og gav mennesken og gaver. Etter år han får opp, hva til annet enn at han først får nyer til henne lakker og parster gjerrerne. Han som nyer får, øysent han som oppfør. Iver atler himlar, for at han skulle fylle alt. Og han gav oss nekrar til apostlar, nekrar til profeter, nekrar til evangelister, nekrar til hirar og tænarar. Fire at henne i høylav skulle være gjør fullkommet til tænas og versk lika med Kristus her til oppbygging. Inntil vi ødelvinner frem til å være åtte trunne av sånn gods og kunnskapen om han, til å være fullvaksne menn, til vakstarmarsk fytlingar Kristus. Og i stotten i hessen her, og i hessen versen her som nå har lyst, så sier han vers 1 at nøyen gavan som Kristus gjevor, fire at vi skulle være førfire av fullføre ta imiske kattlene og tjenestene og i samkommende. Altså, ta frelsende nøyen, vi ikke given etter målet som det sender her. Det ikke til nøyene, eller til parsten av nøyene han tar seg om her. Og sammenhengen her viser at nøyen her ikke mest firegjøving, lov og frelsa, men det som Paulus nevner om, eller nevnte om, og i 3. kapittel til han sier, om det annars har hørt om hushalte, vi tar det nøyegods, og i mer given til tikkere, og i 3. sier, tænare tess i våren etter tog nøyegavgods, og i mer given, vi veldige måtte hansere. Til å si at forløykar og gaver til tjenest og fire og i samkommende, være given etter male, så løy som øyne hver av kan heve bruk for til det. Og så sier han her i 8. verset, tog sier skriften, han får opp og hattene for det fengar borster og gav menneskene gaver. Han ender gjør noe som sender i Salme 8, tror jeg. Nøytjan, her det stod, to første på hattene, løyde borster fengar, takk gaver med menneskene, øysene med tørre som øvløyen så to kunne bygge her, herre god. Og det her at han skriver om dette år, han får opp, og han, men først får han ned til lakker og parster gjerrene, og så får han opp at han har gjort båt for alle synder og heimsens, og han får han helt ned til lakker og parster gjerrene, som det sender, så får han opp over alle himler, for at han skulle fylle alt. Og omframt at djeva okkon til som han skriver om Johannes radioen mittelandet, om en annan talsmann som han skulle djeva okkon, høyla i andan, som bor hver en øynstøkken tryggvante, så har han øyne sendt gaver nyer til øyne hver tryggvante. Førløykar nøye gaver, som det har vært kattlet. Og i
Her som før nå nevner noen særstekke gaver, og han nevner apostlar, profeter, evangelister, hyrer og lærere. Og så sier han et her, hvor han gjør det her. Og jeg halte at vi kunne ta oss ødel inn under hettar. Han nevner noen særstekker nøyegaver som vi er gjøvner i samkommende, men vi kunne ødel ta til oss, som stender i vers 12, fire at henne høylavo skulle være gjort fullkommen til tjenest og versk. Det er endamålet vi løyver okkara av folk, inntil vi fører hjem til hans. Og det er lika med Kristus her til oppbygging. Og så nevner han om det her at inntil vi ødel vinner frem til å være øyte trunnig av sångods, og kunnskapen om han til at være fullvaksner til vakstarmarsk fytlingar Krists. Altså, vi skulle växa i nøyen. Alla tøyene til det som man ikke vi skulle gjøre. Og vi kan si at hvert det vi skulle bruke seg nøyegavner til, som vi får. Og det var det som vi just sa å lise, og i vers 12. At det skulle være like med Kristus her til oppbygging. Vi ørenåren tar vi nøyt akkurat nøyegaver, vi samkommende, oppbygger vi samkommende, og gjør at ånder får ho at tjene Herren. Og samkomman, hon skal genka fram. Hon skal liva, hon skal genka fram, hon skal ha framgång, og en tilgång skal være. Vi er jo imisk, men ikke Herrens at vi, mer og mer, være øyte trunnig av sångods, mer og mer få kunnskap om han, det det som stender i vers 13, mer og mer være fullvaksen, og så at enda oppleva det som han her kallar vakstarmarsk fytlingar Krists. Men det fullkomna tog vi vidjande verer ikke fyrre enn vi å tja honom og suttja han. Vers 14, så skulle vi ta ikke langt over bøten og lette dem kaste og reka hier og heier av hver lærdoms vinter, tølte av snilt og mennesken vi svika brøkton vittlonar. Han skriver nemlig at det her i kapitel 3 at vi skulle være rådfest og grunnfest og ikke lusta etter ødel og møvelion med færre til skriftene og her finna sannløykene ta i vid ivast. Og så sier han i vers 15 at det er alvorsamme, når sannløykene og trygg og kærløyga skulle vi atlan hatt veksa opp til hans som høtte Kristus. Hvordan skulle vi skilja at det er sannløykene og trygg og kærløyga? Det er omøtelig at tøytninger vi ikke lærer. Det er sjølvande områdende at vi er trygg og imot sannløykene. Og jeg sier sannløykene som man er. Men ver det ikke gjørst, eller ver det gjørst og i kærløyks løyse, det verre enn ønsk. Alt må være gjørst og i sannløyka, og i det kærløyka som god og lagt i hjerstokkere. Jaun veien og i midtelen sannløyka og kærløyka skjera tøyende. Hon ikke til steder, hender ikke det som så stender i endane som versen vid, og atlan hatt vekse opp til hans som høtte Kristus. 16. vers sier, «Tog ut fra hånden over alt lika med sammanbundet og sammanknytt ved hver band han gjør, og således vekst av vøksøyn til oppbygging og i karløyga, alt et tar i virkene tilmål der hver en parste fyrir seg.» Og så sier han i vers 16, «Hetta sier ta og vittne i Herren, at tid må ikke langer liva som høytningene liva.» Han pura grøyer i sin økjennom, og viser dere å hette, vi kan kalle en anmenning. Så nevner han ikke minne en nødjo egen løykar tja taimon som han kallar høytningar, og til de ofrelst. Og jeg skal bare holde stort nevne der. Og i vers 16, tar liv og i tøvnleika sinnesøns, vers 18 4, blindur i hoksansøyne, gjør det livande, gods fremmande, liva i vannkundleikanen, hjärsta torra forherra, og vers 19, 4, det kjensleleiser, hava givet seg opp til skamløse, det hevet sjukjer
och driva alla euraisko. En öjlig liste. Och tog säger Paulus beina vägen att han har men tid har inte således lärt om Kristus. Så satt som tid har hørst om han og upplært i honom, således som sannleik i Jesu. Ta vid lät okon lära av honom og genka samma vid honom og i sannleika og reinleika. At tid vi vidjande etbord tykker av og skulle lette av et gamla menneska som vi spilt i dørandliston endurnudjast og i andre sinnes tykker og lette kun uihit nudja menneska som skapt etter god og så framvis. Hvordan endurnudjast vid og i andre sinnes okkara? Jo, det har vi lyst just nu i vers 22-24 at vi lette av og lette kun ui. Det vil si det okkara vilje, okkara versk, øysene. Vi kunne skjøtte oss aktora og sige, og kanskje bare, som man sier, lese Bibelen i alt livet, og så halte til at, nei, vi skulle arbeide vi frelsene som døysen stender. Og så løs endurnutjen henter ui at vi legger av og lete oss ui. Det hender ikke etter en dag, og heller ikke vi eknare kraft, men vi høyler andanon. Nu får jag skjuta över livor. Han säger i vers 25, lägger till liknande av och talar sannlöjka för vi nästa sån. Och så nämner han det här som han så ofta nämner minner och nå. Vi till att vi är och kvar annars limer. Och så säger han det här, för att lycka tacka till, vara det ill, sinte, så sinte inte, lät inte solen sätta över röjet tyckare. Och kanske vi kommer sport. Är det sint över ytler? Alltså samband här som versen så är ut till att vi kunde vara ytl och inte sinta. Men samstundes ständigt och skilsta att vara vid ytl ta inte så öliga längt till synterna. Då säger han vara det ytl så sint inte lät inte ja så sint inte. Jesus var en ytler, og det var rettvis vrøye over synd og rettvise, men han sier samstånds vi okkom, i vers 1 sier han at vi skulle leta middel anna alt ildskinne være lengt fra okkom. Og vers 23 var Ønsken avlykelig tala kom til kunne munne, når slik som gå til oppbygging, som nå tørver så de som høyre kunne få nøye ved henne. Gjeri ikke høylig anda godsorg, hon som til innsikla vi til endurløsninger dagen. Her taler han om munnen og viser av hvordan mennesker kunne få nøye vi tog som vil sia. Og så er det her, til 17. versen her, hva ligger det innsikla til endurløsninger dagen? Jeg halde var inne på det. Fra første kapittel heter det så at vi er innsikla vi høylig andanen. Men dette her at vi er innsikla til endurløsninger dagen. Endurløsninger dagen i som før noen den dagen, da vi færre folten fra antal at vi dødja, likamlig an deia, etla Herren kommer atter og endurløser okken og teker okken hjem til søyen. Vi er innsikla lykke til å ta, og ønsken kan teke det fra okken. Og så teipa i sørste versene, atler borskløyke, alt ilsinne, atler vrøye, atler gengur, atler hovan, vi lengt fra dikken, sånn løys atler ønskaper. Vere og i tannsted, gå først vi anna. Miskonsom, så det 24 kvart øren, og så god hever 24 tikkun og i Kristus. Her med endan av sånn lenka kapitlet, for så lenka kapitlet kan man säga, her setter Paulus, vers 31 oppe mot vers 32, og ber til helter enn å vise borskløyga, ilsinne, vrøye, geng, håan og ønskap. Jeg vil ha gå kvart vi anna, miskonsom, 24 kvart øren. Og så viser han at det som han mengan gjør, og visste i Tøymon 3, første kapitlen, øns og god, ja, her var det, øns og god, hever fire givet tikkun i Kristus. Så er enda kapitlen. Minner okken av at
allt i honom och allt möjligt i honom och vi kunde komma vidare. Vi kunde växa till avvis vaxtarmarsk och han vill vara vi och lycka till ändan. Vi ska be. Gå färger, vi tackar dig för nöje tøyna och kärleka tøyn till okkara. Tack för den här 4 kapitlen i Jesus brevnen och tack för de underfulla sannlöjgar som vi da och de anmenningar som vi da finner i kjøkkene han. Och vi ber om nöje till att kunna leva efter det som färger och det kunde vi inte i egnar kraft och men bäger vi huxan om hur underfullt att känna det som han har talat om i de 7 kapitlen och eisne vi tog kraft som bor i oss vi heliga andan och för att vi kunna få lov till att leva kallen någon värdiga och tog ber vi om att hjälpa oss att göra det i tog namn. Amen.